att lida tåg. Ja. Hade tåg. Hade. Så vi begynte på så hade jag inte förväntat att vi skulle ägna upp här. Men vad tänker du, musik eller vi? Ja, musiken. Fra far med første øving, husker du det? Du, første øving vi hadde? Ja, ja. Aller første øving. Sent 2008, tidlig 2009. Ja, det var sent 2008. Ja. Og du hadde hounda meg måned eller to. Ja, jeg sa, ja, vi øver. Jeg bare, nei, jeg skal huske å spille gitar. Jeg skal ikke spille. Nå må vi jamme, kom an da. Jeg bare, nei, jeg vil ikke. Det er kjedelig å spille gitar. Så du bare åpner opp døra, bare reiv meg inn. Og bare sånn, nå plugger du i den gitaren, og så spiller vi. Ja. Og det var liksom, for første gang så var det sånn der, jeg skulle spille grindcore. Ja. Jeg vet ikke hva grindcore er. Men jeg har et riff. Men jeg har et riff, ja. Som ikke er grindcore. Ja. Og så begynte vi bare, og derifra, altså vi lagde en låt på første øving. Ja. Og da kjente vi egentlig ikke hverandre en gang. Nei, vi kjente ikke hverandre. Du bare, ja, det er Stian, det er en jævla pikk. Ja, stemmer. Jeg likte ikke Stian før. Det var mitt første inntrykk av det der, var at du var en pikk. Ja. Det var før jeg kjente det. Ja. Så var det bare med en gang, så begynte vi å jamme. Ja. Og hadde fett, liksom. Ja, det var dritfett. Spawn var jo... Det var tidlig. Early days. Ja, ja. Men det er gøy å høre tilbake på, men det er jo ikke det vi er. Mener du? Vi er ikke et death metal band. Det var en god læreprosess. Ja. Veldig glad for at vi gikk gjennom det der. Men vi har jo alltid vært glad i at det skal være en forandring på ting. At det skal aldri være, og du skal ikke gjenta noe. Så det er derfor du er såpass store forandringer hver gang det kommer et album. Dødsverk, den var veldig sånn... Intens. Ja, veldig intens, ja. Tett pakka. Det var jo en reaksjon på Spawn som var veldig langdradd. Nå må vi gjøre alt, uansett. Vi gjør jazzintro og kjør på. Men det er jo fordi vi ønsker jo å være annerledes. Ja. Enn å bare være enda et metalband. Vi vil jo være oss og ingen andre, liksom. Men det er jo kanskje også derfor at mange føler at vi har en litt unik sound. Ja. Fordi at vi føler ikke at vi er ikke låst til noen sted. Nei. Men det er deilig, ja. At man ikke er sånn der, laver et riff, så er det sånn der, men det passer liksom ikke i sjangeren vi har bestemt oss for å spille i, liksom. Ja. Det er litt tullete, men gøyere å bare være sånn, fet riff, kjør på. Ja, vi prøver å se hvordan vi kan få det til å funke. Mer enn det vi har gjort før, så vi sprengt litt sjanger og sånne ting, for nå, før har det vært litt sånn der trenger vi noe black, der trenger vi noe death, der er det litt mer sjanger-spesifikt, ja. Mens nå er det litt sånn der, de riffene bestemmer hva det er for noe, ja. Og for øyeblikket nå så er det ikke, så jeg har kjørt feil. Nei, søren! Jeg glemte cola! Jeg glemte resten av toget. Jeg kjørte av gårde til Oslo, og sånn der. Å, søren klype! Passasjerene! Vi trenger ikke nødvendigvis å spille for nei, å lage låter. Nei, vi kan bare ha ideer og abstrakte... ting som vi prøver ut, liksom. Ja, følelser som vi skal uttrykke, eller en stemning. Så noen av låtene, når vi kommer til en del, så er det sånn, ja, her har det vært veldig mye sånn. Så nå må vi prøve, ja, vi må prøve å uttrykke dette. Mm. Eller så kan jeg ha en idé som er sånn, dette brenner jeg for å prøve å få til. Kan vi få dette til? Ja, for sånn har det vært veldig ofte, at du kommer hen med ting, og så er det, jeg har noen korder, og jeg vil bare spille dem for det, og så kan vi se hva som skjer da, liksom. Ja, jeg vil ikke dele noe. Nei, jeg har ikke lyst til å si hva jeg tenker, det er helt tatt. Bare sånn, jeg har noen korder, jeg vil se hva du gjør. Ja, sånn. Det er jo aldri sånn at jeg setter meg til hjemme, og skriver en låt og kommer til deg og sier sånn, her er det en låt, spill det. Nei, sånn har det aldri vært. Aldri? Nei. Og det er sånn mange som snakker med oss, de tror liksom, ja, så du skriver låtene, Stian. Nei, meg og Kevin skriver låtene. Kevin er like mye med på låtskrivinga som jeg. Ja, jeg spiller gitaren og skriver tonene, men uten Kevin så hadde det aldri kommet seg til det punktet. Nei. Da hadde du ikke det? Nei, ikke sant. Og det er jo det som gjør det til et mer spennende album å høre på, det er å høre de albumene hvor det har vært et godt samarbeid mellom tromslager og gitarrist. Og da får du den der rytmiske greia som er
dritgøy å høre på, synes jeg, når det ikke bare er... Ja, altså Decapitated ja, med VTech og Vogue. Ja, det er jo helt... Du har Joe og... Mario. Mario, Duplantieri, Gojira. Du hører det. Du godt samarbeid, liksom. Ja, du hører at de har jobbet sammen om riffene, altså det er ikke bare en gitarrist som har gått hjem, suttet seg på Cubase og progget trommer, ja, og så sånn her, gir ut filene og bare, spill det. Ja, men jeg har en min. Nei, spill det. Ja, men, er du trommis? Nei, men jeg hører hvordan jeg har lyst til at det skal høres ut. Det blir skikkelig... hvis ikke du lar folk få lov å dele sine kreative styrker, hva er vits med å spille i band da? Da kan du bare være et ettmannsprosjekt, og så kan du bare sitte hjemme i Cubase. Så er jo noen av riffene som er... Helt på trynet. Helt på trynet. Ja. Helt på greip, liksom. Nei. Ja. Og det er så gøy. Ja, det er jeg elsker at jeg bare sånn... Kom på øving og presentere riffet for det første gang du bare... Hæ? Nå, da er det gøy, for det er så sykt sånn der udefinert, sånn der, ja. For det er veldig ofte de riffene du har som er sånn der, og sånn sjanger er dette, så det er sånn der, de sammen er det. Horizon. Ja. Men Andrea har jo liksom hatt sånne Skype-sessions hvor, ja, stemmer. Hvor liksom, vi plugger inn i gitaren, han i Oslo er her hjemme, og så skriver vi ned så mye vi kan, og så skriver vi litt opp, og så... Og så sitter vi liksom og spiller med 5-10 sekunder til deg. Vi spiller ikke sammen da, jeg presenterer en idé, eller hvor vi er i låta, og så er det faktisk mye stillhet, for han liksom muter mikken, og så sitter han og spiller, og så er han sånn, ja, du har en idé, liksom. Lagde noen greier her om dagen som jeg synes er jævlig stemningsfullt, og sånn. Du må bare se om det passer rytmikken og passer i hele tatt tematikken. Ja. Egentlig mye mer inspirasjon av pop enn det det har vært noensinne, liksom. Mm-hmm. Og det er jo helt topp, synes jeg. Jeg elsker det. At det er, vi lar fokus her til en låt, og ikke bare en sånn fete metal-riff etter hverandre, liksom. Yeah. Ja. Men det er jo en annen inspirasjon også. En tydelig inspirasjon. Dark Souls. Ja, men han som har skrevet musikken, Motoi Sakuraba. Ja. Og Yuka Kitamura. Begge de har også inspirert voldsomt med måten de... Stemning. Ja, stemning. Rett og slett stemning, måten de maler med musikk. Ja. Det har vi prøvd å inkorporere i metall. Altså, hvis det er et dritkul drift der som ikke passer låta, så tar vi heller bare det kule riffet, og så legger vi det i dåse borte der. Vi hadde faktisk rett. Det er sånn at nå kommer vi med toget. Ja, glemte vi! Du vet det. Derfor er det flere seier. Ja! Du klemmer togene dine. Ja. Kjører og går vei opp i scenestallene bare. Neste stopp er... Vi har jo ikke passasjerene!